Her er den siste typen av spørsmål i blant de enkle spørsmålene som kan lages med Quizalize. Og denne typen spørsmål er at du velger det riktige blant flere bilder. Så hvis du går ned her, så ser du hvordan spørsmålet vil komme til å se ut. Which shape is a cube? Hvilken form er en terning? Og det kommer opp små bilder her som eleven kan trykke på. Og det er jo den som er riktig, så hvis du trykker på den, så får du rett. Den her er den vanskeligste av de enkle spørsmålene å lage. Så det du må passe på er at jeg ruller opp her, så går jeg til den som jeg har her. Hvilket bilde viser en pingvin, og den har jeg gjort feil tidligere. Så jeg tar vekk det som er her. Hvilket bilde viser en pingvin. Så skal jeg vise hvordan man lager den spørsmålstypen. Det første du må passe på er at du har klikket for Use Images. Så finner du først et bilde av en pingvin. Ja, skal vi holde oss til planeten her? Vi fortsetter bare med pingvin. Så vi tar den artige karen der. Kopierer bildeadressen, går tilbake til Quizalize. Og så trykker vi sånn at vi får bildet inn. Da ser du at du har et bilde av pingvinen der. Så for å få bildet vist som småbilder her nede, så tar du og høyreklikk på bildet nå. Så trykker du kopier bildeadressen, og så limer du inn det du har kopiert. Så hvis du ser på bildeadressen her, så ser du at det står ganske mange rare bokstaver og ting her. Du skal ta vekk det fremste her, https://uploadsquizalize.com. Slett det, og så skal du ha et firkanttegn som du får frem ved å trykke på Shift på tastaturet, og så 3. Så det er sånn det skal se ut da. Så finner vi bilder av fugler som ikke er pingviner. Vi kan ta spurv. Kanskje vi får opp en spurv da. Her har vi en spurv. Greit. Kopier bildeadressen. Tilbake. Da sletter du det bildet som står der øverst på spørsmålet. Ja, og så legger du inn den bildeadressen. Sjekk at bildet vises. Ok. Så høyreklikk og kopier bildeadressen igjen. Så går du til et av de alternativene som viser feil. Trykk på lim inn. Ta vekk det som står fremst her. Til og med skråstreken. Sett inn et firkanttegn foran. Så fortsetter du med flere fugler. Hva skal vi ta? Ja, vi kan ta andre folk. Peregrine Falco. Vi har en kar der sitter på en stubbe. Høyreklikk, kopier bildeadressen. Gå inn her, så går du øverst igjen, og så sletter du det bildet som er der. Ja. Legg bildet som du har kopiert inn. Trykk Add. Bildet vises. Nå kan du kopiere bildeadressen på nytt. Gå ned i en av de feilboksene. Lim det inn. Rull nedover, så kan du se hele teksten. Du har en sånn liten boks der. Ta vekk det fremste her, og bytte ut med en firkant, sånn. Og så finner vi den siste fuglen. Vi kan jo ta struts. Strutsen har jo et litt sånn sint ansikt. Vi kan ta den der karen der. Ligner litt på en Donald Duck. Hvis du enda vet hvem han er, Karl. I dag som vet hvem han Donald Duck er. Du kan ikke bare lime den inn i boksen her. Du må gå opp til der hvor bildet øverst i spørsmålet er. Slette det. Ja. Og så legge det inn.
Der fikk vi opp strutsefjeset. Kopier bildadressen. Gå ned i den siste filboksen og lim inn. Trekk der. Og så går du opp og tar vekk alt til og med skråstreken. Bort med det, sett inn firkant. Da har du laget den spørsmålstypen. Det bildet som står her, det er det som vil vises øverst. Så du kan jo enten slette det eller legge inn et annet bilde. Jeg tror vi bare tar oss og sletter det nå, sånn at det ikke vises noe bilde øverst i spørsmålet. Så etterpå kan du se hvordan det her blir seende ut. Så du sletter første delen av det her, og så satt du inn en firkant for hver av bildene. Skal vi ta i forhåndsvisning, sånn at vi ser hvordan det spørsmålet ser ut når elevene skal prøve å svare. Her er spørsmålet i forhåndsvisning, sånn som elevene vil se det når de skal prøve å svare. Da ser du spørsmålet står der, og tida løper, og så har du små bilder, som er akkurat de samme bildene som vi brukte da vi la inn bildene. Og her har du fått opp en liten knapp, en large image, forstørr bildet, sånn, så du kan trykke på den, og da får du et stort bilde av fuglen. Trykk på close, så forsvinner den, sånn, så. Her er jo den riktige, det er jo en pingvin. Jeg husker ikke hva navnet var på den, akkurat den pingvinarten. Så elevene kan da se nærmere på hvert bilde. Hvis det skulle være nødvendig. I dette tilfellet så er det kanskje ikke det, men hvis du bruker en mobil så kan det jo hende at det vil være nødvendig. Så hvis du klikker på det riktige bildet, så får vi opp at det er riktig. Så sånn lager man den vanskeligste av de enkle spørsmålstypene i Quizalize.